Ved hjelp av en TV-kampanje håper Forsvarets spesialkommando å rekruttere vanlige ungdommer til å bli elitesoldater. Filmen er omdiskutert innad i Forsvaret. Slik ser den ut, reklamefilmen som Forsvaret håper skal få vanlige norske ungdommer til å ville bli elitesoldater i Forsvarets spesialkommando. Søk Forsvarets spesialkommando. Den myteomspunne eliteavdelingen er av sikkerhetsmessige årsaker omgitt av mye hemmelighold. Lenge nektet myndighetene til og med for at avdelingen finnes. Derfor er det oppsiktsvekkende at de nå viser seg fram i en reklamevideo. Vi skal jo også rekruttere, og vi må jo også fortelle i hvert fall noe om at de eksisterer. Og eksisterer gjør de. De driver antiterrorarbeid her i Norge og deltar i spesialoperasjoner i utlandet. Hovedmålet med filmen som skal vises på TV fra i morgen av, er å få vanlige norske ungdommer til å søke seg til avdelingen. For frem til nå har Forsvarets spesialkommando i hovedsak rekruttert blant fallskjerm- og marinejegere. Til Forsvarets spesialkommando i dag, så kan samtlige eller alle som har tjeneste i Forsvaret, som har førstegangstjeneste bak seg, søke. Og det er det mange som ikke vet i dag. Men selv om målet er å rekruttere til en prioritert avdeling, vet TV Norge at filmen er omdiskutert innad i Forsvaret. Blant annet er det diskutert om den er for actionpreget, og om den vil skade avdelingens integritet.